Ja, velkommen til enda en forelesning i IB101 Web og Media. I dag er jeg skuffa, såra og vonbroten. Georg Inge har svikta oss. De her juristene er visst fryktelig opptatte. Så han kommer neste uke. Sannsynligvis på onsdag. Dere skal få veldig Som det ikke er en torsdag. Jeg er klar over at en onsdag ikke er en torsdag. Men det blir tatt opp for de som det ikke passer for. Men dere skal få god beskjed osv. Og jeg anbefaler dere å møte, for da er det mye lettere å stille spørsmål når man er til stede. Men han kunne i hvert fall neste uke. En eller annen dag. Så det betyr at jeg måtte stokke om på planen min igjen. Så nå er vi ferdig med Ja, dere jobber kanskje fortsatt litt med å putle med kart og litt forskjellig. Men det hadde vi sist, og så hadde vi påskeferie. Så i dag må vi prate om sikkerhet. Og så kommer Georg Inge neste uke, og så får dere en liten opplegg knytta til det. Ikke lang, men viktig opplegg. Og så avslutter jeg kurset med å snakke om universell utforming, som egentlig er en grei avslutning. Det er et viktig tema som henger i hop med lover. Fordi at det er lover som definerer hva som skal være universell utforming. Når dere er ferdig med alle oppleggene, da får dere lov til å levere nettstedet deres til sånn totalvurdering eller mappevurdering helt til slutt. Og der er vanligvis frista 1. mai for å levere det. Og den snakka vi litt om tidlig i kurset. Jeg kan si det på nytt. Det er en vurdering av har dere gjort nok i løpet av kurset. Og da snakka vi jo gjerne om en sak i uka eller et eller annet sånt. Men det har vi gjort nok. Føler vi at vi har jobba nok med det? Det andre poenget, ser det ryddig, ordentlig ut? Ikke nødvendigvis kjempelekkert, for det er ikke så lett å få til. Men er det ryddig og ordentlig? Og syretesten på det her er som regel kan jeg, tør jeg vise det til noen andre? Og hvis svaret er ja på det, så er det bra nok. Så den mappeevalueringa, det er på en måte en evaluering av alt det dere har gjort i løpet av kurset. Og en del av det dere har gjort, er jo obligatoriske oppgaver som har produsert innhold, men en del av det er også fritt, som dere har lagd. Og hele målet er rett og slett å luke ut de som har gjort for lite. Så som regel så er det jo sånn at dere som sitter på forelesning, dere har gjort mer enn nok, da. Hvis dere er veldig veldig usikre, så er det jo bare å spørre meg på forhånd. Så kan jeg godt si fra om at 'Nei, det her ser bra ut.' Eller 'Du bør jobbe litt til.' Men dere vet det egentlig godt sjøl om dere har jobba jevnt og trutt, eller om dere ligger litt etter og kanskje må ta et skippertak. Men 1. mai er liksom frista, og det er litt av poenget med at dere skal være ferdig med det kurset her før eksamensperioden begynner. Så dere kan stormlese på andre ting som dere har. Så denne forelesningen om sikkerhet, den er kort og grei. Temaet kan være veldig sånn overfladisk, eller vi kan gjøre det veldig teknisk. Jeg velger å la være å gjøre det veldig teknisk, så da blir det litt sånn kort. Men jeg tenkte jeg skulle avslutte med noen eksempler for å vise dere hvordan et angrep fungerer i virkeligheten, da. Og hvor effektivt det kan være. Sånn at dere får en liten forståelse av hvorfor det faktisk er litt farlig å holde på i nettleseren, og hvorfor dere får virus osv. Og hvorfor noen stjeler innlogginga di og sånn. Hva er det egentlig som skjer? Så jeg skal prøve å vise det ved et eksempel. Sikkerhet, ja. Så det jeg tenkte å gjøre, var å prate om sikkerhet i forhold til Drupal. Hovedsakelig, men også litt grann sånn generelt. Vi skal holde oss til sikkerhet på nett. Men det er jo veldig veldig artig å snakke om sikkerhet generelt. F.eks. så fikk nettopp en kollega av meg hele harddisken sin kryptert av russiske kriminelle fordi at han klikka på et vedlegg på e-posten som var en zip-fil. Og den mekanismen som gjør at det fungerer som et angrep, er kjempespennende. Men det er veldig teknisk og ikke relevant i det kurset her. Men sikkerhet er ja, kjempespennende, kjempeekkelt. Særlig hvis man blir ramma av det. Kollegaen hadde da backup et par dager tilbake, så han mista ikke så mye arbeid. Så vi skal snakke litt om
autentisering, altså rett og slett innloggingsbiten av det her, og rettigheter. Og det som ofte er problemet med bruk på nett og på nettleseren din, er at du har for mye rettigheter. Så når noen angriper deg, så tar de din rolle, og så kan de gjøre hva som helst. Altså når du opererer som administrator på din egen maskin, og hvis du trykker på den zip-fila, som min kollega gjorde, så kan det angrepet bli utført med høyeste rettigheter på maskina, og det er farlig. Så skal vi snakke om overvåking, som egentlig er den beste måten å holde kontroll på ting, for på et eller annet tidspunkt så kommer det til å skje noe gærent. Hvis vi overvåker litt, så klarer vi å rydde opp. Det er litt sånn som med huset vårt. Hvis vi bor i en stor by i alle fall, så kommer vi til å oppleve innbrudd en eller annen gang. Men har vi forsikring og litt styr på hva vi har, så er det i hvert fall litt bedre. Oppgradering, det har vi vist dere en gang, men vi nevner det igjen. Og så skal vi bare kort innom sikkerhetskopiering. Og det er gunstig fordi at det er den måten vi flytter nettstedet på. Men også det vi kan ha i bakhånd hvis det virkelig går gærent, så har vi en kopi som kanskje bare er en uke gammel eller noe sånt, sånn så vi kan starte på en ny frisk. Yes. Generelt, når dere logger inn, så vet dere at dere trenger et brukernavn og et passord. Det er ingen stor overraskelse. For å komme inn, så trenger man begge deler. Og i nettbanken så trenger dere gjerne en ting til. Da kalles det tofaktorautentisering. Det er kanskje litt overkill å ha på et lite nettsted som dere har, men dere kan skaffe dere det hvis det hadde vært et viktig nettsted, en stor nettbutikk eller noe sånt. Så er det ikke teknisk umulig å sette opp det. Men det som er poenget, det er at begge to må være skjult. Fordi at en som angriper, han tar utgangspunkt i brukernavnet ditt, og så begynner han å gjette på passord. Og de gjetter ganske fort, hvis ikke du har satt opp beskyttelse for det. Og de er ganske flinke til å gjette, fordi at folk er ganske dumme når de lager passord. I hvert fall mange av dem. Ok, ikke dumme, vi er late. Ok? De fleste av oss er ikke dumme. Men i alle fall, prøv å holde begge deler skjult. Det betyr at når det står hvem som har skrevet en sak, så bør det stå navnet til personen, ikke brukernavn og sånne småting. Og det betyr også at hvis jeg gjør sånn som det her nå, så går jeg på hjemmesida mi. Så er det her en dårlig løsning, fordi at brukernavnet mitt, og for så vidt deres studentnummer òg, står som en del av adressen til hjemmesida. Men det er rett og slett sånn systemet fungerer på den serveren som vi har. Men det er allerede en svakhet i det oppsettet. Og sånn er det ikke på domeneshop og andre steder. Så en som har lyst til å prøve å bryte seg inn på selve den serveren her, han vet allerede brukernavnet mitt og kan begynne å gjette på passordet. Passordet er ikke så veldig lett, så det går sikkert bra. Det var en digresjon, det har ikke så mye med Drupal å gjøre, men det bare viser at det lønner seg å holde sånne ting skjult. Hvis vi skal logge inn, så gjør vi det alltid over HTTPS. Og da er vi så heldige at Home støtter det. Det har vi snakket om før. Og så nevnte jeg allerede at en administrator, om den nå er på PC-en eller i Drupal, kan gjøre altfor mye. Så lag en bruker til som har rolleredaktør. Som bare kan lage innhold og redigere menyer og sånn, men som ikke har lov til å installere moduler og alt det her. Så bruker dere den brukeren til vanlig. Så dere har altså en admin-bruker, altså han user one, som dere bruker når dere skal installere moduler og utseendemaler. Og så har dere en person til som har rolleredaktør, som har lov til å holde på å si, gjøre alt bortsett fra nettopp det her å installere moduler og oppgradere og sånne ting. Og nok en gang, i det kurset her er det kanskje ikke så relevant, men setter du opp et nettsted for treff, så blir det kjemperelevant med en gang. Så det er rett og slett å si hvor mange redaktører det er. Er det bare deg selv, så tjener du ikke så veldig mye på det, bortsett fra at du kan unngå at du gjør feil. Du kan jo bli lurt du også, selv om du er super smart, for du kan jo Drupal. Hvis du er flink da, så oppretter du enda flere roller. Du oppretter en rolle som heter skribent. Og skribenten, han har bare lov til å skrive. Ikke sant? Og en sånn skribent, han har kanskje bare lov til å slette sitt eget innhold, men ikke andre sitt. Jeg tror jeg har nevnt det før, at på HimalDX, så måtte jeg sette opp sånn, fordi at
våre ansatte. Da, med en gang de får et nytt system, så blir det skikkelig skummelt. Og så begynner de å skal rydde opp når de har gjort noe. Og så begynner de å slette andre folk sine ting. Så en veldig god ting er at dere går i innstillinger og sier at de bare skal kunne slette sitt eget. Ja. Ja, det er faktisk veldig viktig, altså, med en gang du får mer enn én bruker, og det skal flere folk inn, å lage din her redaktør- og skribentrolla, det løser masse problemer. Og da føler brukerne seg mye tryggere òg, for da vet de at de kan bare ødelegge for seg sjøl. De kan ikke slette alt det som alle andre har gjort. Overvåkning. Da er det jo sånn at Drupal har masse logger. Og de har rapporter. Så dere vet at det er den statusrapportsida som forteller dere om Drupal er utdatert. Det forteller dere om moduler er utdatert. Om filsystemet er trygt. Skrivbart bare der det skal være. Det er statusrapporter. Men i tillegg så er det masse rapporter om hva som foregår. Hvilke sider besøker folk? Er det noen som prøver å logge inn hele tida? Er det ting som ikke er funnet, osv.? Så det betyr at man av og til bør ta seg en tur inn her. Her for eksempel så er det sikkerhetsoppdateringer for noen av modulene mine. Og det har ikke jeg fått en e-post om enda, fordi at det er veldig få som besøker nettstedet mitt. For det å sende den e-posten er en sånn bakgrunnsjobb som blir starta opp ved at noen er innom nettstedet ditt av og til. Og hvis folk aldri er inne, så blir ikke den e-posten sendt. Sånn er sånn standardoppsett i alle fall. Så her kan man se, og vi ser også at det finnes en nyere oppdatering av Drupal-kjernen. Det har kommet 7.36 nå nettopp. Men det er ingen sikkerhetsoppgradering, så nå kan dere slappe av. Dere slipper å oppgradere en gang til. Det er bare feilfikser og sånne ting. Så det er to nivåer her. Så de her er røde sikkerhetsoppdateringene, de gjør vi noe med. De oransje, de samler vi opp til vi har et ledig stund og så kan vi gå på loggene. Recent log messages. Og nå ser vi at hos meg nå så er det ikke så veldig mye som har skjedd. Og det var litt dumt. Men her nedover skal vi ta opp en annen nettleser. Det kan vi gjøre. Skal vi se, sånn. Og så prøver jeg å ta en side som ikke fins. Whatever. Da sier selvfølgelig Drupal fra til meg at page not found. Hvis vi tar og frisker opp her, så får vi en melding med en sånn utropstegn. Page not found. Og så står det da hvilken side det er. Og hvis brukeren var logga inn, så står det hvem som prøvde å se den. Som regel så er det da en bruker som ikke er logga inn, en vanlig besøkende. Hvis man har lyst til å filtrere de her tingene, så går man på filter. Og så velger man f.eks. page not found. Og klikk filter. Og nå var det bare én sånn en. Men det der er et veldig nyttig verktøy. For det første så viser det kanskje sider som du har sletta, og som folk faktisk ønsker å besøke. Og så viser det av og til ting som folk prøver å angripe fordi at de tror det er et sikkerhetshull. Og hvis man vet om sånne ting, så kan man begynne å blokkere. Så her kan du ja, page not found er den som er viktigst. Du kan også filtrere på user for å se hvem som driver og logger inn. Og her ser du at det var én login attempt failed. Og det er ikke noe krise hvis det er én. Hvis du ser 10 000 sånne, så vet du at det er noen som prøver å bryte seg inn. Og da kan du klikke inn på de her, og så kan du f.eks. se her nede. Der er faktisk IP-en til han som angrep.
Og hvis man har lyst til å bli veldig teknisk, så kan man til og med rapportere den IP-en og se om det er mulig å stoppe de. Som regel så er IP-en fra Russland, eller ofte fra USA, eller fra Vietnam. Og det er rett og slett datamaskiner som er hacka, så det hjelper ikke å blokkere IP-en i utgangspunktet, fordi at det allerede er det er ingen der å prate med. Andre ting som det kan være lurt å følge med på, er selvfølgelig kommentarer. Særlig hvis man er vant til å ikke få noen av dem, så kan det være greit å sjekke om det har kommet mange. Og det er det som regel jeg som gjør da, når kursene er ferdig, sånn i neste høst, så sjekker jeg om det er noen av dere som har masse kommentarer. For hvis dere ikke får e-post som kommentarer, så kan det komme masse kommentarer som regel er spam, som hoper seg opp. Så det beste er jo at dere får en e-post når det kommer det, men ta og sjekk det. Andre ting som man kan sjekke er, har det kommet noen nye filer? Og da må du av og til sjekke med FileZilla. Noen ganger kan du sjekke fra Drupal sjøl. Og det er poenget, er det her filer som du har lasta opp? Kjenner du til de? Og i så fall så er det greit, men hvis det er filer som du ikke kjenner til, så bør du begynne å undersøke. Og den enkleste måten å angripe et nettsted som drives av POP-programvare, er å laste opp en POP-fil, et såkalt remote shell. Og hvis de får til det, så har de full tilgang til serveren. Da kan de sende e-post, og de kan laste opp annen programvare. Det hele tatt har veldig mye moro. Det der er ikke kjempelett å få til med Drupal, men det har vært sikkerhetshull der òg, som gjør at de har fått lasta opp det. Det siste punktet der er noe som dere vil oppdage etter hvert, og det er trenger vi beskyttelse mot spam? Og svaret er ja, dessverre. Og det er masse, masse løsninger der ute. Dere har jo hørt om CAPTCHA, som er de her hvor dere blir stilt, får beskjed om å se på et bilde, og så skrive inn de bokstavene dere ser i bildet, f.eks. Som rett og slett er en automatisert test for å skille mellom mennesker og datamaskiner. Og nå er det, og det her er veldig artig, syns jeg, da, at de her testene hvor dere skal lese ut bokstaver ut av bilder, de er som regel vanskeligere for mennesker enn for datamaskiner. Selv om de er lagd med det motsatte formålet. Det er rett og slett sånn at de kriminelle har blitt så gode, de har funnet så god programvare som klarer å lese bildene bedre enn det vi klarer å tolke. Derfor så ser dere ofte at det kommer nyere varianter hvor du skal plukke ut de bildene som er like. Ikke sant? Det er 16 bilder, plukke ut tre katter. Altså, sånne type ting. Og da blir det litt mer vanskelig. Da må du være en mye bedre kriminell for å få det til. Men en kombinasjon av sånn spambeskyttelse funker, og det er én modul som er veldig effektiv uten at den skaper noen problemer, og det er en som heter Honeypot. Som honning, altså. Honeypot. Som dere kan vurdere hvis dere oppdager et problem med spam. Jeg vet ikke om den er i referanselista, men det er kanskje den enkleste modulen. Og det fine med den er at den plager ikke dine besøkende. Så de trenger ikke engang fylle ut noe sånn spesielle greier og sånn. De bruker andre midler for å stoppe spam. Oppgradering. Det har mange av dere allerede gjort en gang. Og jeg liker å tro at det gikk ganske bra. Jeg fikk 3-4 e-poster med folk som hadde rota det ordentlig til. Jeg fikk til å ordne det til igjen, men det er klart, selv om du har en smørbrødliste eller en video å se på, så er det fort gjort å gjøre det gærent. Og sånn er det nå bare. Men man må bare gjøre det likevel. Man må bare oppgradere når det kommer sikkerhetsoppgraderinger. Det her har ingenting med Drupal å gjøre. Det her er rett og slett med all programvare som er på nett. Og det skjønner dere at det som ligger ute på nett, det er jo nettopp tilgjengelig for alle. Og dermed, hvis det er sikkerhetshull, så vil folk prøve seg. Og det her er utrolig spennende å følge med. Hvis du har loggene til selve serveren, så ser du at med en gang det blir frigitt informasjon om et nytt sikkerhetshull, så begynner de å angripe. Og det er uavhengig om du har installert den programvaren, eller om du har det i det hele tatt. Det bare renner inn tusenvis av forespørsler i timen med folk som prøver å finne ut
Og da gjetter de bare. Vanligvis så er Drupal installert i en mappe som heter Drupal. Da prøver vi der. Og så bare kjører de på. Og det kan være på et nettsted som aldri har brukt Drupal. Så det er et sånt økosystem av kriminelle der ute som hamrer på døra di kontinuerlig. Så det betyr at selv om du driver en bitte liten blogg, så kan du bli et offer. Og det er kjedelig. Ja. Hvordan får vi med oss det her? Jo, du får jo som regel en e-post fra Drupal. Har du lite trafikk, så tar det gjerne litt tid før den kommer. Det går an å følge med på nyhetsbrev fra Drupal, med sikkerhetsoppdateringer og andre ting. Du kan følge med på RSS-feeder, du kan følge med på Twitter, du kan abonnere på Facebook. Altså det er utrolig mange måter du kan følge med på det her på. Og det bør du gjøre med en gang du, i hvert fall hvis du begynner som webutvikler og skal prøve å ha det her som en hobby, eller til og med få betalt for det, så må man følge med. Og hvis det er kritiske feil, sånn som den som var nå i høst, hvor det rett og slett var et sånn hull at du kunne slette alt innholdet i Drupal-installasjonen bare ved å ha tilgang til å se nettsida, så må du selvfølgelig oppgradere med en gang. Så da må man slippe de andre tingene man har og løpe og oppgradere og håpe at man rekker det før du får besøk av en kriminell. Sikkerhetskopiering. Der er vi jo alle sammen veldig slappe når det gjelder sikkerhetskopiering av våre egne datamaskiner. Det har blitt litt bedre nå fordi at mange av oss bruker Google Drive eller Dropbox eller OneDrive, så vi har på en måte automatisk en backup oppe i skyen der. Men samtidig så er det masse filer som vi har liggende rundt omkring på datamaskiner som vi ikke tar sikkerhetskopi av. Når det gjelder nettsteder så er det som regel mye, mye verre. Det vi ofte gjør, det er at vi kjøper oss en billig konto på Domainershop, og så gjør vi ingenting. Vi bare produserer masse innhold, lager et kjempefint nettsted, har masse bilder der, og tekst, og ja, historikk, og liksom er glad og fornøyd, og så plutselig forsvinner alt. Så har vi ingenting. Det er borte, for Domainershop, de tar ikke sikkerhetskopier for oss. Det betaler vi alt for lite for. Vi vil ha det billig. Så derfor så må vi ta sikkerhetskopier selv. Så hvis dere skal kopiere en Drupal-installasjon, så må dere gjøre to ting. Det ene er å kopiere databasen, for der ligger all teksten dere har skrevet. Og det andre er å ta kopi av sites-mappa. Dere trenger egentlig ikke ta kopi av hele Drupal-mappa, fordi at Drupal kan dere installere på nytt. Men i sites-mappa, der ligger alle filene dere har lastet opp. Der ligger konfigurasjonen, og der ligger moduler som dere har installert. Men ofte så er det enklest å bare ta kopi av hele greia. Så det mange gjør, det er at de tar og bruker FileZilla til å laste ned Drupal-mappa sin ned i en Dropbox-mappe. Så har du den trygt bevart der. Og så bruker du enten phpMyAdmin eller Backup and Migrate-modulen for å laste ned databasen din. Domainershop gir dere tilgang til phpMyAdmin, så det er ikke sånn at dere må bruke den Backup and Migrate. Men den er faktisk litt fin, for hvis du setter opp den Backup and Migrate til å gjøre det automatisk, så kan den ta en sikkerhetskopi hver uke, eller hver dag hvis dere vil, som lagres på filsystemet. Og hvis dere da tar en backup av Drupal-mappa, så får du automatisk med en backup av databasen. Så da blir det ikke så mye å tenke på. Så kanskje det er verdt å se på den der modulen. Og den modulen gjør det også lett å reinstallere databasen. Hvis ting har gått gærent etter en oppgradering. Ja, når dere er ferdige som studenter her, så har dere ikke lenger tilgang til hjemmesiden på høyskolen. Og hvis dere da har laget en fin hjemmeside som dere har lyst til å ta vare på, eller kanskje allerede nå når kurset er ferdig har lyst til å flytte det, så er en flytting det samme som en sikkerhetskopiering. Du tar og laster ned alle filene dine på din egen datamaskin, og så laster du de opp igjen, for eksempel på Domainershop. Så eksporterer du databasen din på Home, laster den ned på datamaskinen din,
Og så går du på domeneshop, kjenn php, myadmin, og importerer den. Og det eneste lille tingen dere trenger å endre, det er database, brukernavnet, passordet og host inni settings php. Det er tre linjer der som dere trenger å endre. Resten er bare laste ned, laste opp. Så det er immer lett. Og det er litt gøy å ha sitt eget nettsted som lever litt. Derfor hvis man har lagt litt flid i det. Referanser. Ja. PHP MyAdmin her på Himolde som jeg har installert. Den er det kanskje noen av dere som har sett på. Vi så litt på den da vi foreleste om SQL. Den er kun tilgjengelig når du er på høyskolen eller når du er koblet til med VPN. For å unngå så mye angrep. Så er det en lenke til sikkerhetsorganannonseringer og en nyhetsstrøm. Og så er det selvfølgelig en haug med moduler relatert til det her. Av de for Drupal 7. Så hvis du begynner å scrolle litt nedover, så ser du at det første som kommer opp er Capsha'en. Du kjenner igjen de her typiske bildene her. Det bildet her er null verdt. Det knekker datamaskiner på 1, 2, 3. Ok, det stopper de aller dummeste kriminelle, men ingen av de flinke. Så har vi ReCAPTCHA, som noen av dere kanskje har hørt om. Den er jo brukt til å faktisk gjenkjenne gammel tekst i bøker og bilder og sånne ting. Så det er på en måte en dugnad samtidig som du logger inn, eller skriver en spam-kommentar, eller en vanlig kommentar, så skriver du en oversett, eller hva som står i teksten. Og det her brukes til å ikke oversette, men til å gjenkjenne tekst i store dokumenter. Og Google har også vært involvert i det her. Det som er problemet er at den også er knekt. Det trodde man lenge at var kjempebra, særlig spesielt siden Google var involvert, men den også er knekt. Men den er bedre enn vanlig CAPTCHA. Og så kommer det massevis. Mye av det her er sånn som er rammeverk for å bygge andre ting. Så det der for eksempel, den OAuth, er en utrolig bra måte å logge inn på. Men det er for utviklere. Men i alle fall, her er det masse forskjellig. Og hvis dere i tillegg nå, hvis vi skriver spam i tillegg der, da er vi nede i 22. CAPTCHA, spamfilter, spamaside, CAPTCHA reader, riddler, bla bla bla, skal vi se. Ja, den her er ganske kjent. Det er også et godt alternativ til å stoppe spam og alt mulig rart. Bad behavior. Den prøver å stoppe bad behavior, of course. Enda en CAPTCHA. Hashcash er en variant som jeg har vært med på. Kjempebra. Men av en eller annen grunn så var ikke hånd i potten min her. Det var noe irriterende. Men vi kan nå bare gå dit så dere har sett den. Det er så fint bilde nå, vet du, som honningkrukke. Det er veldig så koselig og fint. Men som sagt, det der er den enkleste modulen for å stoppe mesteparten av spammen. Den stopper ikke alt, men den stopper mye. Og den er veldig snill med dine besøkende. Så jeg anbefaler den. Og så tenkte jeg at jeg skulle avslutte med å faktisk vise dere to angrepsteknikker som er veldig, veldig mye brukt. Og det er cross-site scripting og cross-site request forgery. Den første der, den fungerer på den måten at det blir injisert, som det heter på fint. Altså satt inn enten JavaScript-kode eller HTML-kode på en side, og den koden blir kjørt når du besøker siden. Så la meg prøve bare å gi et eksempel. Dere driver og leser om MFK, og så er det en kriminell som poster en kommentar hvor det står MFK er best, men så skjult så er det injisert også noe JavaScript-kode. Når dere da leser den nyhetssaken på MFK, så vil den kommentaren fra den kriminelle hvor det står MFK er best, den vil selvfølgelig bli vist, sammen med mange andre kommentarer, og i tillegg så vil den JavaScript-koden som han har satt inn
og så bli kjørt. Ja. Det er selvfølgelig hvis nettstedet er utvikla feil. Hvis nettstedet er utvikla etter vanlig standard, så skal det ikke være mulig å injisere JavaScript-kode. Men mange steder så går det an allikevel. Det gjør det ikke lenger på MFK. Det gikk an før. Den JavaScript-koden, den kan gjøre mye spennende, men det artigste eksempelet er at den kan stjele cookien din. Hva er en cookie? Cookie er rett og slett en liten tekstbit. Det er teknisk sett så er det en fil på datamaskinen din, og vi kaller det gjerne en informasjonskapsel på norsk, som inneholder din innloggingsøkt. Så når du er logga inn et sted, så får du en sånn cookie, og den bruker du for å identifisere deg, sånn som du slipper å skrive passordet hver eneste gang du gjør noe. Så uten den cookien så måtte du ha skrevet passordet ditt hver gang du viste deg en ny side i nettbanken. Rett, sånn er det. Så det er en sånn cookie. Og med JavaScript så kan du stjele den cookien. Så kan du ta den cookien, og så kan du sende den med JavaScript til et annet sted. Så en angriper, en kriminell, kan stjele cookien din og sende den til seg sjøl, om det nå er i Russland eller hvor det er, og så kan han bruke den cookien til å være deg. Så han kan rett og slett bli deg. Og da skjønner dere at da kan han gjøre ganske mye spennende. Du kan også gjøre det der til andre ting. Du kan få det til å starte opp Flash eller en begynne å pakke ut en zip-fil, eller. Og da skjønner dere at du kan faktisk bruke det her til å komprimere, altså til å angripe hele datamaskinen. For hvis du får den her flash-spilleren til å vise en flash som bruker et sikkerhetshull i flash igjen, så kan du altså ta over hele datamaskinen. Så et sånn lite uskyldig ting på en nettside har veldig store konsekvenser. Og så må jeg bare si én ting. Nei, dere er ikke trygge selv om dere er på et velkjent nettsted. Fordi at når dere er inne på Dagbladet, og Dagbladet kommer aldri til å angripe dere, for Dagbladet trenger dere som kunder. Men Dagbladet har noe øverst og nederst og midt inni som heter reklame. Og den reklamen kontrollerer de ikke sjøl. Den kommer fra en tredjepart. Og av og til så er den tredjeparten da faktisk en kriminell som har kledd seg ut som et seriøst firma. Og det her har skjedd mange ganger. Så det er faktisk ikke trygt noe som helst sted. Men vi må nå bare, vi kan ikke dra ut pluggen også, men bare vær klar over det at hvis en unge eller mannen din eller kona di har blitt infisert på PC-en sin, så behøver det ikke være fordi at de har sett på noe ulovlig. Det kan være rett og slett uheldig at de har vært på Dagbladet den ene gangen de viste reklame fra en kriminell istedenfor en annen. Så vis ungene litt slack. Den neste varianten er det som heter cross-site request forgery, som også er veldig populær. Og da skal jeg ta utgangspunkt i et diskusjonsforum. I stad var det kommentarfelt, men nå skal vi late som at det er et diskusjonsforum hvor du er med i en debatt. Eller du bare leser en samtale. Og i det diskusjonsforumet så er det sånn at personer kan sette inn bilder. Og det er det jo ofte. Og det er jo veldig uskyldig. Det som er problemet, det er at nettleseren, den vet ikke hva den henter. Så når det står en sånn altså det noen skriver bla, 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 og så lenker de til et bilde. Så står det 'image', det vet jo dere, og så står det 'source' er lik, og så nettadressen til bildet. Og det nettleseren din gjør når den ser det, det er selvfølgelig at den prøver å hente bildet for å vise det til deg. Så den tar den URL-en og går og henter den. Men den URL-en kan være hva som helst. Og det man gjør med cross-site request forgery, er at man lager en URL som gjør noe helt annet. Man lager en spesielt utforma URL som, og de beste eksemplene da er nok en gang nettbank, som overfører 50 000 fra nettbanken din til en russisk bankkonto. Og det som er litt artig da med det her, det er at den URL-en, den er spesielt utforma, men de kan også da samtidig passe på at den faktisk returnerer et bilde tilbake, så du ikke legger merke til at det går gærent. Men hele ideen her da, det er at nettleseren din ikke skjønner hva den henter. Så denne URL-en, den vil da typisk
gå til nettbanken din og gjøre en operasjon der, eller noe tilsvarende. Og hvis du allerede er logga inn, og det er nå kommer det som er lekkert, og hvis du allerede er logga inn, så skjønner ikke nettleseren din at det der er noe gærent. Det er jo du. Det er du som ber om å gå i nettbanken din, og du er logga inn. Så da blir det behandla som en vanlig forespørsel. Og det er derfor at dere, i hvert fall vi som er sånn som meg, da, som er over 40, fikk beskjed om tidligere 'Når du er ferdig i nettbanken, så logger du for pokker ut.' Jeg vet at dere som er unge, dere har sikkert ikke hørt det rådet engang, men det her er grunnen til det rådet. Fordi at hvis du har logga ut av nettbanken, og den spesielle URL-en kommer opp, og da nettleseren din prøver å hente et bilde fra nettbanken din, så blir du bedt om å logge inn. Og da skjønner du at 'Ops, her foregår det noe helt annet enn jeg hadde tenkt til.' Og det er grunnen, altså. Så det er faktisk verdt av og til å bruke den der utloggingsknappen. Spesielt fra de tingene som har med økonomi å gjøre. Jeg vet at å logge ut fra Facebook hele tida og logge ut fra Google og e-posten sin hele tida, det blir tungvint. Men tenk på der hvor dere kjøper ting, der hvor dere betaler ting. Der er det greit å faktisk logge ut når dere er ferdig. Gjør det. Skulle vi rekke å vise det her òg? Ja, vi prøver. Det her er en demo. Herregud, det er 2008 var første gangen jeg viste den. Grunnen til at jeg bruker det gamle eksempelet fortsatt, det er to grunner. Det ene er at programvare blir bedre og bedre, så det er faktisk vanskelig å finne den typen hull som jeg skal bruke for å gjøre det her angrepet. Og det andre er at jeg ikke har lyst til å vise frem hull som fortsatt er aktive. Jeg har litt oversikt, så jeg kunne tatt nyere eksempler, men jeg liker ikke at jeg ligger åpent tilgjengelig på nettet, for det eksempelet her gjør det. Så ja. Skal vi logge inn på den nettstedet? Hva står det? Vi skulle bruke passord test og 1234. Veldig sikkert. Så det her er en utgave av Pivot, som er et bloggverktøy. 1.30 begynner å bli en gammel versjon. Det er sikkert en del av de her ute fortsatt. Og nå er jeg innlogga her. Og jeg kan se på oppføringer, og vi ser at det her har vi testa tidligere. Vi kan jo bare merke til at det er to av de her nå, da. Og så har jeg en lenke her nå til en uskyldig side. Den er til og med kalt uskyldig, da. Men tenk deg at du besøker et forum. Nå, den her sida er faktisk så uskyldig at det står bare en liten tekst der. Men egentlig så er det den her den teksten som sier at 'nå har du blitt hacka'. Sorry, Mac. Og så går vi tilbake og så ser vi, har det skjedd noe her borte? Ja. Se her, gitt. Nå nettopp, for 1 sekund sida, så har han Cracker, forfatteren her, han har veldig bra navn. Han Cracker, han har posta en ny oppføring, han, i bloggen min. Fordi at jeg besøkte den uskyldige sida der. Og den sida der, den ser virkelig uskyldig ut. Men vi kan se litt på koden, hva som ligger bak. Og det er nettopp et bilde, og så sier jeg 'style display none', så bildet vises ikke. Så selv om det er faktisk ikke et bilde jeg henter ut, så blir det ikke vist. Og så er det bare rett og slett en lang, fin URL. Og det der, den er ikke Den URL-en der er ikke spesielt vanskelig heller, og den er lett å finne ut. Men bare ved å lage den, så fordi at jeg er logga inn, ikke sant, så funker det der. Hvis jeg hadde vært logga ut fra systemet, så hadde det ikke funka. Og det her er utrolig effektivt, for nettleseren prøver altså å hente bildet. Jeg er logga inn, og bare den kjører den forespørselen som om ingenting hadde skjedd. Så det der er cross-site request forgery. Altså, du er på et annet nettsted, du holder på med noe som du tror er helt trygt, og så sender nettleseren på dine vegne en forespørsel fra det domenet du er på, til et annet nettsted. Hva annet kan vi gjøre? Jo, vi kan legge igjen kommentarer.
Og da er det sånn at nå snakker vi altså om cross-site scripting, som da gjerne skrives med en X først. Cross-site request forgery, så har de en C først, men med cross-site scripting så ble de så kule at de måtte ha en X først. Da er det to varianter. Det ene er en som er lagra. Det betyr at den er permanent, og det er som regel en kommentar. Det andre er en som er såkalt reflektert, og det er det som dere som regel opplever når dere blir hacka via en e-post. Vet, når dere har nettleseren, når e-postprogrammet dere satt opp, så har dere den satt opp til å vise HTML-e-post. Så når dere klikker på en lenke, så ser ikke dere hvordan den lenka ser ut. Det der har jeg selvfølgelig slått av. Jeg er litt paranoid, så jeg har slått av det. Men når dere klikker på den lenka, så hvis den lenka da inneholder for eksempel en spørrestreng, så kan det i den spørrestrengen være JavaScript-kode. Så det betyr at i det øyeblikket dere klikker på den lenka, så kjører dere den koden. Og det er derfor at HTML i e-post burde vært forbudt. Det er så utrolig mange som blir lurt av det der. Det er for så vidt den samme mekanismen som lurer dere når dere tror dere går i Skandiabanken, og så er dere i skandiabanken.ru. Men det er noen helt annen sak. Oi! Her har jeg besøkt ei side som jeg trodde var veldig trygg og fin, men så kommer det opp litt informasjon her. Og det der er faktisk logginformasjonen min. Det der er det som gjør at jeg er innlogga. Så nå var den her angriperen som gjorde det her, veldig snill. Han valgte å bare vise det på skjermen til meg, men hvis han hadde sendt det her til seg sjøl, så kunne han vært innlogga som meg. Ferdig med det. Enkelt og greit. Og hvordan ser det ut? Jo, sånn ser det ut. Her har vi en side hvor det er én kommentar. Og det er faktisk en tom kommentar. Du ser den ikke engang. Hvis du trykker på ja, nå er jeg ikke inn Nå har jeg ikke tilgang til den akkurat nå. Men det er rett og slett da litt kode. Vi kan gjøre sånn istedenfor. Skal vi se om vi finner én kommentar. Her er kommentaren. Så han som skrev det her, han skrev script. Og så skrev han litt JavaScript-kode, og så sluttscript. Og det var det. Fordi at det var lov til å skrive det. Så har vi den siste varianten, som er reflektert. Og det er rett og slett at du i forespørselen til sida har med litt kode. Så her er det en lenke. Den lenka her, hvis dere ser helt nederst med veldig liten skrift her nede, så står det faktisk script alert hei der nede. Så hvis jeg klikker på den Hei. Og det kan jeg faktisk prøve. I søkefeltet her så kan du skrive inn ting. Og den vanlige måten, hvis dere har lyst til å leke litt og teste om nettsteder er bra eller dårlig, så kan dere bare skrive litt HTML-kode. Det kan jo dere. For eksempel så kan dere søke etter H2 hei. Hvis det her er en dårlig løsning, så vil det stå nå, når jeg trykker på søk, så vil det stå hei på nettsida med overskrift 2. Ah. Hvis jeg får til den Ser dere her? Det står 'ingen treffer', og så kommer 'hei' kjempestort. Det er fordi at den har blitt H2. Hvis jeg bytter til H1 her nå, så blir det enda større. Så det betyr at det som jeg søker etter, det blir faktisk satt rett inn på sida. Og det er det som gjør at de kan sette inn JavaScript-kode òg. Så det her er måten å sjekke det på. Rett og slett ta med denne søkestrengen. Og så gå til favorittnettstedene dine og søke etter det. Hvis resultatet ditt er at du får opp da søkeordet ditt i feit skrift, så har de et digert sikkerhetshull. Og det her er det mange som hadde før. De siste åra så har det vært såpass mye fokus på at det her er kjempefarlig, fordi at det her er første steget på å faktisk ta hele datamaskinen. De har skjønt at det er viktig. Så moderne løsninger har veldig få av de her hulla. Men de dukker opp jevnt og trutt, og spesielt i ekstra ting som dere installerer. Om det er plugins til WordPress, eller om det er moduler til Drupal, så er det gjerne skrevet av folk som er litt mindre erfarne. Og da er det flere og flere sånne feil. Greit. Takk for at dere møtte opp. Så skal dere få info om
forelesning neste uke. Den blir som sagt tatt opp, samme hvilken dag det blir, men jeg anbefaler at dere møter opp.